Hola, amigos. Ja, det er ikke noen grunn til å påstå at vi ikke hadde gått i mer i dag. Men vi ser meg selv nå. Der kom det. Ja, vi har det veldig bra. Der er hetebølge. Det var litt mot beregningen der faktisk. Vi hadde ikke forventet hetebølge. Det synes jeg det skulle bare bli sånn normalt 5-36 grader, og det er ikke hetebølge mer i det. Det er mer helt normalt. Men i stedet så har vi fått 41-42 grader, og det er hetebølge. Det er ikke noe annet å si om det. Ja, vi er på Casa Nano nå. Tatt oss en liten lunsj her. På fredag har vi tenkt å spise en skikkelig ekstremenio-rett her. Det er de spesialister på Extremadura-mat. Noen vil sikkert lure på hvorfor vi ikke gjør det på lørdag. For det er jo på lørdag at Endre har fødselsdag. Det er jo på lørdag at vi skal gå og se Ajax på Tatra. Det har vel egentlig med det å gjøre at typisk spanjoler de begynner å servere middagen så sent at det går ikke an å bli ferdige. Jeg prøvde det i fjor. Vi spiste først mat her på Casa Nano. Og så måtte vi nesten springe opp til Tatra for å nå forestillingen. Og så måtte vi droppe desserten. Så vi skal ikke ha noe stress i år. Derfor deler vi Endre sin fødselsdag på to. Først på fredagen, som ikke er hans dag. Mat her på Casa Nano. Og så teaterforestilling dagen etterpå, på lørdagen, som er hans fødselsdag. Det skal bli enormt kjekt. Ja, i går så lagde jeg en videoblogg fra Aludare. Det er ikke så mange som har fått lov til å se den. For det at, det er et eller annet med Aludare. Dessverre, krøllen har ødelagt det helt for oss, forholdet til Aludare. Så selv om Paco som jobber der, som innehaver, har sagt at vi ikke trenger føle oss skyldige i det hele tatt, så blir det jo bare sånn. Trivselen er vekke. Så den videobloggen som jeg lagde i går, den har jeg da bare publisert på Ustream. For den var ikke noe hyggelig. Den var ikke det. Men den var for så vidt ganske realistisk. Nei, at noen skal kunne klare å gjøre så mye faenskap som det krøllen har gjort. Jeg fatter ikke vitsen, krølle. Hvorfor gjorde du det? Jeg kan ikke forstå hva du tenkte på. Ja, for du må ha tenkt og planlagt det. Ja, ja. Nei, nå skal vi ikke konsentrere oss om det. Nå skal vi bare nyte av livet. Så nå skal jeg inn og ha meg en iskalde pils her. Og så skal vi gå videre på tur her etterpå. Nei, ha det riktig godt. Straks tankene mine ikke dreier seg om krøllen, så har vi det ganske godt. Men det er klart, det er vanskelig å ikke tenke på det faenskapet han gjorde. Nei, ikke mer om det nå. Vi snakkes, ha det godt. Jeg skal gjøre det beste for ikke tenke mer enn krøllede tanker. Jeg skal ikke tenke en tanke på krøllen. Ikke i det hele tatt, han er ikke verdt det. Det er bare dritt. Krøllen er bare dritt, og dritt er ikke verdt å tenke på. Vi snakkes, ha det godt.